Nå har jeg vært på låven og så hentet litt halm, og den skal jeg legge under de fine gresskarene som kommer. Og sammen med meg her så det en valp, og en liten valp under bilen der, som følger med. Her gresskaret, det ligger nå rett på jorden, så det skal få en seng under seg av halm slik at det ikke råtner. Sånn, nå ligger gresskaret fint og godt i halmsengen sin og kan vokse litt til før vi høster det.